Hei sånn, jeg er jo en fyr som... Ups. Der, sorry, bra svart. Jeg er jo en fyr som driver å lage musikk i stilene duppet ditt og sånne ting. Jeg driver også å lage lyddesign til tv-spill. Nå for tiden så driver jeg å jobbe litt med lydidentiteten til podcasten Nederlandslaget. Så det går kul å være med kitar der. Og jeg har lyst til å teste ut en liten ting der jeg bare strømmer mens jeg jobber med musikk. Hvorfor da? Ekshibisjonisme, sier du. Øvelse, sier jeg. Så det her er en potensielt god øvelse for min del å enveisprat til en skjerm uten direkte respons. Noe som jeg hverken er komfortabel med, eller spesielt vant med. Måten jeg prater på er liksom at jeg legger opp litt til at jeg skal bli avbrutt rett etter poenget eller vitsen blir servert. Er det noe som heter å ha angst for punktum? Og jeg har lyst til å prøve en liten greie der jeg strømmer mens jeg jobber med musikk, for at på lørdagen så har jeg uansett blokkert inn i kalenderen at jeg har som oppdrag å utvide en jingle som jeg har laget for Nederlandslaget, som er Service the Call. Og jeg tenker sånn, jeg skal jo uansett jobbe med inn på lørdag, så hvorfor ikke bare åpne opp vinduene for hvem enn det som har lyst til å se på, om noen i det hele tatt. Så tenker jeg vi tar og fokuserer på den her fillen her, og så putter vi den så cirka der sånn, og så later vi som det her er en sånn stream som faktisk har skjedd. Kroppen til min kompis. Oi, det var ny, det har jeg ikke hørt før. Så kanskje du til og med kan hjelpe meg litt også. Jeg kan for eksempel spørre om likte du den her lydeffekten A eller lydeffekt B, kjøre en poll og sånne ting. Så kan vi se at du kanskje har preget lydidentiteten til podcasten også. Og dersom det mot formodning viser seg at dette her er noe som kanskje er livlaget, så går det jo an å teste ut muligheter for å komme med ønskelåter fra et eller annet spill fra barndommen din, som jeg får fri dispens til å knuse alle minner om ved å lage en remix for eksempel. Helst noe 8-bit da i så fall. Og hvis det nå går til hel... Sånn teknisk sett så har du det minste muligheten til å bevitne det livstrøtte oppgitte trynet mitt når dritten treffer vefta, tenker jeg. Jeg ser det. Jep.